Hallo! Velkommen hit. Jeg heter Nina, og dette er en håndarbeidspodd med hovedvekt på strikk og garn. I dag er det strikk, garn, innkjøp og en del søm, faktisk. Det er ikke spinning, og det er ikke broderi i dag. Men det er mye annet, så det er bare å bli sittende. Velkommen hit! Veldig mange som kommer tilbake igjen, det synes jeg er super, super hyggelig. Men det er også veldig, veldig mange nye, så jeg tenkte at ettersom jeg nå har holdt på i godt over 3,5 år, så var det kanskje på tide med en sånn litt større presentasjon igjen. Det er jo tross alt ganske mange av dere som jeg ikke har møtt, selv om det begynner å bli en del etter hvert. Jeg heter da Nina. Jeg er 62 år og bor på Oppegård, rett syd for Oslo. Jeg er gift, har 2 gutter som er godt voksne, og har 4 barnebarn. 2 av de bor i nærheten av meg, de bor på Vinterbro, og 2 bor i Bergen. Litt langt unna, men jeg prøver jo å holde kontakten så godt jeg kan. Jeg vet ikke hvor lenge jeg har strikket. Jeg føler at jeg har strikket bestandig. Jeg husker heller ikke hvem som har lært meg det. Men jeg føler jeg har strikket hele mitt liv, og jeg har brodert hele mitt liv. Broderi er, ja, nå om dagen er det stort sett korsting. Tidligere så var det nok litt mer. Jeg var enebarn og var 8 uker på hytta hver eneste sommer, og der var det ikke spesielt mange barn. I starten av ferien så kjørte vi alltid inn til Fredrikstad. Der var det en kjempefin brodeributikk, hvor jeg fikk lov å kjøpe meg årets broderi. Så jeg har brodert og strikket i veldig, veldig mange år. Strikket meg gjennom både ungdomsskolen og videregående, føler jeg. Og har av og på strikket veldig, veldig mye. Det gjør jeg jo nå om dagen. Selv om jeg prøver å ikke ha noe sånn stress på det. Jeg passer veldig på at ikke det er sånn jeg skal podde til fredag, da må jeg bli ferdig med noe. Da lar jeg heller være å podde. Jeg podder når jeg føler at nå har jeg nok å vise frem. Og så koser jeg meg med det jeg holder på med. Da jeg var 22 så åpnet jeg en garnbutikk. Husker folk kom innom og spurte hvem det er som eier denne butikken, og når jeg sa det var meg, så trodde de meg ikke, men det var det. Må innrømme at da jeg holdt på i 2 år bare, så solgte jeg den. Fordi jeg syntes det var ustyrtelig kjedelig å rydde i de hyllene. Nå hadde jeg sikkert kost meg mens jeg gikk og rydda hyller, men da var nok utålmodigheten litt for stor til at halve dagen skulle gå med til å rydde og fylle hyller, var ikke så gøy etter hvert. Jeg har også drevet en stoffbutikk, en kviltebutikk. Altså det betyr vi hadde stoffer ikke til klær. Altså det er jo ren bomull, så du kan jo selvfølgelig bruke det til klær. Men det var en kviltebutikk med ekstremt mye kurs. Vi hadde veldig, veldig, veldig mye kurs. Den solgte jeg etter hvert også. Fordi min eldste sønn, han gikk vel da kanskje, ja, hva kan han gått i? Begynnelsen av ungdomsskolen, kanskje. Han ringte meg på jobben en dag og spurte, du mamma, kan du hjelpe meg til en matteprøve? Den skal jeg ha om 3 uker. Og da tenkte jeg, dette blir for dumt. Jeg jobbet altså så mye, som man jo gjør når man driver for seg selv. Ikke, dere skulle bare visst hvor mange timer dere ikke ser folk jobber. Og når mine egne barn måtte liksom ringe og bukke tid for å få hjelp til skolearbeid, da tenkte jeg, det her er feil. Sånn her, jeg har ikke skaffet meg unger for å ikke være sammen med dem. Så i 2001, tror jeg det var, så la jeg ned stoffbutikken. Savner det litt, men det var et helt riktig avveining å gjøre på den tiden. Så jobbet jeg ganske lenge i en golfklubb på Ski, før jeg gikk over til en sånn helt vanlig 8-4 jobb, som jeg jobbet i
helt til jeg ikke kunne jobbe mer. Jeg ble syk i 2009. Ingen visste hva det var. I 2013 så fikk jeg omsider vite hva det var. Jeg var syk etter flåttbitt. Nei, jeg fikk ikke sånn stor rød ring av flåttbittet, ingenting. Men det viste på prøvene at det var det som føyk rundt i kroppen min, og det gjør det fremdeles. Skal ikke ta så mye om det, men i Norge så er du erklært frisk hvis du får 2 uker med antibiotika. Sånn er ikke verden, uansett hva de sier. Jeg har gudskjelov en lege som er enig med meg i det. Sånn at jeg har da fått noe som heter kronisk borreliose. Noen får det på leddene og har fryktelig mye smerter. Jeg har bank i bordet, ikke noe i leddene. Men jeg har, ja, hva skal man si? Fatigue er kanskje noe som flere kjenner til. Og litt konsentrasjonsvansker. Hvis det blir for ille, så mister jeg mye ord og sånn. Men nå etter at jeg i 2021 ble helt ufør. Jeg har liksom trappa ned og ned og ned og ned. I 21 så gikk det ikke mer i det hele tatt. Så har jeg det veldig, veldig mye bedre. Fordi jeg kan liksom ta hensyn til hvor mye kan jeg gjøre. Og det er ikke snakk om å gjøre mye. Det er snakk om å gå på en strikkekafé en dag, så er det liksom 2 dager hvor man ikke gjør noen ting etterpå. For da er det ikke mer, det er ikke noe mer igjen å være med på. Kroppen må da ta seg inn, selv for en sånn liten sak. Men nå kan jeg jo liksom tilpasse det, fordi jeg har ikke en jobb jeg må gå til, sånn at dagene mine er kjempefine. Opp og ned selvfølgelig. I dag er det en sånn litt neddag, men ikke verre enn at jeg tenker at jeg kan prate med dere. Ja, det var vel det. Jeg begynte å sy i 86, da var eldste sønnen min 1 år. Jeg begynte å sy lappeteknikk, og har gjort det bestandig videre. Holder jo fremdeles kurs i det. Er noe mer jeg har glemt? Jeg begynte å spinne i 2022. Liker å spinne, men jeg blir nok ikke den som bare spinner sitt eget garn og er veldig sånn, kjøper en hel fell og begynner å vaske. Og der tror jeg i hvert fall ikke jeg kommer til å ende opp. Jeg har en liten elspinner, altså en elektrisk spinner i plastikk. Og syns egentlig at det er helt perfekt for meg. Fikk det til med en gang, veldig fornøyd. Kan ikke veldig mye. Det er egentlig fiber jeg spinner som forteller meg hvordan resultatet blir. Det er ikke jeg som liksom kan tvinge garnet til å bli sånn som jeg vil ha det. Ikke garnet, men fiberet. Men koser meg med det. Og begynte å podde i juli 2020. Og har holdt på senere, og ikke angret et eneste sekund. Jeg har altså aldri hatt en negativ kommentar under podden. Jeg har blitt kjent med så ufattelig mye folk. Altså veldig, altså det er mange av disse menneskene, er de jeg faktisk bruker mest tid sammen med per i dag. Også masse sånn distanserte venner. Sånne som du kaller venner, men kanskje til og med aldri har møtt. Eller sånn som du møter en gang i året, kanskje. Stortrives i poddemiljøet. Og har du tenkt på det? Har du lurt på om du skal begynne å podde, så bare gjør det. Og er du en syer, så oppfordrer jeg deg i hvert fall til å begynne å podde. For det er det lite av i Norge. Veldig få sømpodder. Det er noen av disse litt større designerne som gjør det, og så er det Ninas syrom, ikke meg Nina, en annen Nina. Hun legger ut veldig, veldig, veldig mye bra instruksjonsvideoer og sånn. Og ellers så er det liksom litt mer sånn sporadisk hva folk legger ut. Så det var en litt sånn kort oppsummering. Jeg syr og strikker hver eneste dag, uansett om jeg er hjemme eller borte. Og liker å ha noen å dele det med. Så jeg er ikke nødvendigvis her for dere. Det er dere som er her for at jeg skal kunne dele det jeg driver med. Litt sånn egoistpod. Neida, det er ikke det. Litt kaffe i koppen i dag.
Jeg vet ikke hvem keramikeren for jeg prøvde å se før jeg fylte den nå. Skjønner ikke hva det står under, men den kjøpt i denne... Den kjøpt da jeg var i Stavanger på et keramikkverste som ligger oppe i denne Fargegata i Stavanger. Synes den var veldig fin. Her i huset så har vi stort sett en av hver kopp. Bortsett fra til et sånt der kaffeservise som vi aldri bruker. og trives å velge kopp etter dagsform, holdt jeg på å si, eller hva man synes om dagen. Værmelding, det vår, og jeg vet at i mars så får vi snø en eller annen gang i løpet av mars. Men det jeg har faktisk sittet ute i 2 dager, en time midt på dagen, begge gangene. Og det kommer jeg sikkert til å gjøre i dag også. Det altså så nydelig. Vi kommer ikke over en 5-6 grader, men i sola på min veranda, så det helt nydelig. Da tar jeg frem dette pleddet jeg har hekla, som jeg viste dere sist, tror jeg. Eller gangen før, det husker jeg ikke. Legger det under meg og over fanget, og så kan jeg sitte der og strikke i sola. Og det så deilig. Åh, det jo som man begynner å leve på nytt, akkurat som naturen. Så jeg koser meg veldig om dagen. Siden sist da har jeg hatt bursdag. Tusen takk for alle hyggelige bursdagmeldinger. Også alle overraskelser som dukket opp. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal si. På Ravelry så kom det altså, hvor mange kom det? Det kom 1, 2, 3, 4 gaver, altså mønstergaver. Jeg har ikke tenkt å nevne hvem det kom fra. Dere vet selv hvem dere og jeg har jo takket dere, men tusen takk igjen. Men jeg tenkte jeg skulle vise hvilke mønster jeg har fått. Og det kan jeg jo tipse folk om. Når jeg liker noe inn på Ravelry, så trykker jeg hjertet på det, og så legger jeg det i min... mine favoritter. Og det helt tydelig at det det mange som gjør, for det folk hadde vært inne på mine favoritter og kjøpt mønster til meg derfra. Sånn at de mønsterne jeg fikk ting jeg virkelig har lyst til å strikke. Nå har jeg hundrevis på favoritter, så det ikke at jeg kommer til å strikke alle de. Men de jeg fikk var noen av de nyeste. Så det var kjempegøy. Så jeg legger inn bildet. Jeg fikk mønster av Stella Quilt Cushion. Det jo veldig mange som strikker dette teppet om dagen. Det har ikke jeg så lyst til. Men jeg har veldig lyst til å strikke noen av putene. Og da fikk jeg mønster til det. Det fra Laura Penrose. Så fikk jeg, nå må jeg bare holde tunga rett i munnen her, Payun Kisat Mittens. De ser dere her. De så jeg at sofakroken hadde strikket, og bare falt helt pladask for dem. Jeg vet ikke helt hvilke farger jeg skal strikke det i, men for meg så det gåsunger på en kvist. Jeg vet at du strikker, jeg har ikke lest mønstret, men jeg vet at du strikker det, og så hekler du kvisten. Synes de helt fantastisk nydelige. De av Suvi Lyttikenkainen. Så fikk jeg Tessellated Cardigan fra Andrea Mowry. Den synes jeg veldig fin. Jeg har strikket Shifty. Jeg tror det Shifty genseren heter fra Andrea Mowry, som også sånn tofarget. Tessellated Cardigan ikke helt det samme, men den ganske lik. Og jeg håper... Jeg har ikke sjekket enda strikkefastheten på mitt selvspunne garn. Det var det jeg strikket skift i, mitt selvspunne garn. Jeg har veldig lyst til å strikke den jakka i selvspunnet garn, hvis jeg får det til å passe sånn noenlunde. Det tror jeg kommer til å bli kjempefint. Og så fikk jeg også Carlisle. Det en veldig enkel genser i... Den jo i ribb, men den ikke sånn ribb, sånn 2x2 som trekker seg sammen. Ribben mer som et slags strukturmønster. Helt enkel, tynn og fin, og tror det noe som man liksom, når man først har strikket det, kommer til å ta litt tid. Men jeg tror det blir en sånn genser som man kommer til å elske å bruke, som lett å bruke. Så tusen takk alle sammen. I tillegg så fikk jeg en overraskelse i posten. Det sto at jeg så i postenappen min at det kom en pakke fra Stulenstrikk, og jeg tenkte, nå har jeg vel bestilt et eller annet som har vært på
vent eller noe sånt. Men det var det ikke. Det kom en pakke. Jeg har ikke tenkt å si hvem det fra heller, men det en av dere der ute, som jeg etter hvert har blitt kjent med da. Og da kom denne, og altså, hvis dere har vært her før, så vet dere at denne fargen går bare rett hjemme hos meg, uansett hvem det fra, altså hvilken farger eller sånn. Se spillet i det. Fra Stulenstrikk. Så den kom i posten med bursdagskort. Og det helt sånn, det helt sånn uvirkelig at folk som jeg bare for 3 år siden aldri hadde møtt, plutselig sender meg bursdagspresanger. Det jeg kaster litt av gårde, for det mye greier her. Det helt fantastisk. Kan vi se hva mer? Jo, jeg var på en strikkelunch par tre dager før jeg hadde bursdag. Da fikk jeg denne. Da skjønner dere at det var en lunsj med en som både strikker og syr. Se så kul. Og det morsomme at jeg som reklamerte for Annika sine mønster sist, dette et ganske nytt Annika-mønster. Det sånn glidelås som du kan åpne begge veier. Eller du kan bare ta en glidelås helt rundt i enden. Det velger man selv. Denne bruker jeg om dagen til et teppeprosjekt hvor man strikker en og en lapp. Det kommer jeg til etterpå. Så tusen, tusen takk. Og som alltid, vi som syr eller strikker selv, vi elsker jo faktisk å få sydde og strikka gaver. Jeg tror vi setter mer pris på det enn de som ikke gjør det. Men det bare noe jeg tror. Jeg setter i hvert fall veldig, veldig, veldig pris på det. Den så fin. Det små ugler på stoffet. Så tusen, tusen takk. Sånn her hjemme så fikk jeg et gavekort på nøstet mitt. Det også helt perfekt gave for meg. Nøstet mitt jo min nærbutikk. Den finns både på Ski og på Kolbotn, og jeg bor egentlig akkurat midt imellom. Så det min go-to-butikk. På selve bursdagen så ble jeg påspandert lunsj, men det viktigste var at jeg hele dagen hang sammen med Grete fra Tante Grete strikker. Vi var først på nøstet mitt på Kolbotn og satt der og strikket ganske lenge. Der kom også Ingrid. Hei Ingrid, tusen takk for sist. Og satt seg ned. Og en til som jeg akkurat i farten ikke husker hva heter, men hun bare var innom butikken og spurte om hun kunne sette seg ned. Det var jo så koselig. Og det som var skikkelig spennende var at hun drev med nålebinding. Der nok ikke min tålmodighet stor nok. Men hun satt altså nålebant sokker. Hun hadde en podd, og ja, det ikke mange dager siden hun la ut et avsnitt, hun har det på engelsk, om nålebinding. Jeg linker enten under her eller under selve episoden, hvis noen interessert i nålebinding. Det var, altså, jeg har hørt om nålebinding, og jeg har sett ferdige resultater, men jeg har aldri sett det blitt gjort. Og jeg tenker, mamma mia, hvor stor tålmodighet folk som driver med det har. Og det var det hun drev med. Hun hekla ikke eller strikla ikke, men hun drev med nålebinding. Helt fantastisk. Det var så gøy. Så gikk Grete og jeg og spiste lunsj. Tusen takk for lunsjen. Og satt videre og strikka helt til, ja, jeg tror vi møttes klokka 11 og gikk hjem 16:30 eller noe sånt. Så jeg fikk en hel dag med Grete, og det var jo en perfekt bursdag før man kom hjem og fikk middag. Selve bursdagen feiret jeg på fredag. Ja, jeg kjøpte meg en bursdagspresang selv også, for jeg vet ikke om dere så Tante Grete la ut episode i går, og hun kjøpte med seg lille rillegarn
fra Kolbotn. Kolbotn neste mitt jo eneste som selger Lille Rille garn I en butikk I Norge. Jeg kjøpte også Lille Rille, fordi til jul så fikk jo jeg et gavekort på neste mitt. Som jeg så langt ikke har brukt. Så, og siden det var bursdagen min og jeg var der, så tenkte jeg nå det på tide å bruke det gavekortet. Og når jeg gikk og betalte, så de har sånn klippekort der, så jeg husker ikke om det hver åttende eller hver tiende klipp. Og et klipp kjøp for 250 kroner. Så, men for hver åttende eller tiende, husker jeg ikke, trekker de fra 250 kroner. Så jeg hadde gavekort, og jeg fikk trukket fra 250 kroner, så jeg fikk jo gratis garn. Det visste jeg ikke før jeg skulle betale, så det var jo greit. Så jeg kjøpte også Lille Rille. I et helt sånn... Det var et sted, det var litt mer sånne prikker der. Men hoveduttrykket liksom ganske, ganske stille og rolig. Men det skjer noe. Dette har jeg tenkt... Jeg skal ikke begynne akkurat nå, men jeg tror kanskje ikke det blir så veldig lenge til heller. Men dette, sånn I utgangspunktet, så har jeg tenkt en ankers med trangt ærme akkurat ned til albuen. En vårgenser, rett og slett. Det kan være at jeg lager utringningen på halsen litt dypere enn den på ankers. Mulig. Men en vårgenser I Lille Rillegard, tror jeg at det blir. Jeg har sittet og tittet om jeg har sett noen andre mønster som noe av det samme, og det det jo selvfølgelig. Men forløpig så det, for jeg ser for meg noe som sitter litt godt etter oppe, ettersom jeg vil ha trange armer. Eller ettersittende armer, eller hva man skal si. Jeg trenger ikke å være trange, men skal sitte etter. Så det kjøpte jeg til meg selv I bursdagspresang da. Selv om jeg ikke kjøpte noe nesten. Jeg kjøpte, men jeg betalte ikke noe. Da, den lørdagen etter bursdagen, så hadde jeg jo tenkt å dra til forfest I Kiel. Det ble det ikke noe av. Med å være borte hele bursdagen, og så hadde jeg litt å gjøre dagen etter. Og på fredag så hadde jeg bursdag her hjemme, og på søndag så skulle jeg også ha gårde. Da tok jeg til vettet, og så holdt jeg meg hjemme på lørdag. Det bare sånn kroppslig sett ganske lurt å gjøre. Ja, skulle ønske jeg hadde vært der, men... Men det ble ikke I år, og det kommer til å stå på ønskelista til neste år, så får vi se om det blir da. Man må rett og slett prioritere når kroppen ikke henger med på alt. Og da synes jeg at de nære ting, altså venner og familie, var det som betyr mest for meg. Så da valgte jeg å prioritere dem, og ikke dra til forfesten. Men det ser ut som det var veldig mye fint der I år, og at folk har koset seg veldig der. Så ett år, ett eller annet år, så skal jeg komme meg dit. Jeg har veldig lyst. Da tror jeg vi var ferdige med sånn passe utenomsnakk, og det har allerede vært så lenge. Da skal vi sette litt andre ting på planen her. Jeg testdrikket jo for Alicia Plummer. Den ferdig. Den her. Og jeg vet det henger en tråd I nakken, hvis dere ser den. Den ble superfin, men jeg liker fremdeles, jeg sa det sist, og jeg liker fremdeles ikke halsen. Så jeg skal ta opp halsen. Men nå har jeg fått sendt inn bilder og sånne ting, og meldt tilbake. Jeg fant én feil I mønstret. Det veldig greit når det en teststrikk, at du bare finner én feil. Og jeg leser ganske nøye på teststrikk. Og det var bare et tall her nede. Et sted sto vel noe sånn strikk til 2 cm igjen, og så strikker du vrangbord.
5 centimeter. Hang ikke ihop, så det var bare en sånn liten feil. Men jeg skal ta opp og så strikke denne trangere. Litt høyere og litt trangere, rett og slett. Ellers er jeg veldig fornøyd. Jeg nevnte jo sist at hun har... Mannen min fikk jo... Fikk jo min stripy flannel, som også er av Alicia Plummer. Jeg kan sette inn bildet av han her. Nå har jeg strikket på, det hadde jeg kanskje sist også, jeg hadde strikket på 8 cm og manglet vrangbord sist. Nå er den helt ferdig. Fordi den var alt for stor her oppe. Og det er nok det, og da sa jeg at jeg tror det er fordi at hun har veldig mye masker på ærmene sine, og det ser dere jo nesten her. Jeg har i hvert fall ikke så brede ærmer som det her. Nå kan det jo være litt vidde på dem, så det har ikke noe med det å gjøre, men det er her det skjer at det blir litt for stort. Og den er ikke for stor, det bare er i en fasong som ikke er det jeg føler meg mest bekvem i. Men den passer, og jeg skal beholde den. Jeg skal ikke gjøre om noe annet enn halsen som er litt sånn... Strikket i Fjord Fibers Trollfjord sokk. Jeg var jo veldig på å vise frem den garnet sist. Der ser dere litt spillet i det. Det er helt fantastisk garn. Det hvite er også Trollfjord sokk, men det er natur, altså ufarget. Den som er farget, den heter Sugar Plum Fairy. Den brukte jeg 57 gram av, så alt dette mønstret, også på armene da, da gikk det bare 57 gram. Så jeg har jo igjen nesten halvannet hespe. Aldri feil å ha garn i denne fargen. Jeg synes den er så fin. Så jeg brukte altså 57 gram av den, og 315 gram av den... naturhvita. Jeg synes det garnet her, som jeg ikke har strikket i før, jeg har strikket på våtter, men ellers ikke strikket i, synes det var utrolig deilig både å strikke i og resultatet. Så den er ferdig. Det var en teststrikk. Så holdt jeg jo på med mønsterstrikk for boka som Strikkekraft skal gi ut. Jeg viste dere fargene sist. Jeg kan ikke vise dere dem nå, fordi jeg har dem ikke. Jeg har strikket ferdig jakka. Jeg skal legge inn et lite bilde. Vi skal jo ikke vise hele, vi får lov å vise litt, men vi skal jo ikke vise hele designet, for det kom jo i boka. Jeg har strikket hele, klippet opp, strikket på kanter, både foran og her. Og så var det ganske mye, dette her er jo et design for Helle Sigrud. Og hvis dere kjenner Helle Sigrud, så har hun mye broderier, perler, heklekanter og sånne ting. Det heklegreiene som skulle være, det var ganske mye egentlig, og jeg, som dere vet, driver jo å lære meg å hekle. Jeg kan jo egentlig ikke noe særlig hekling. Så jeg sendte en melding til Helle og sa at nå er jeg ferdig med jakka i ganske god tid. Dette skal du jo bilder av, altså denne jakka skal jo i boka. Kanskje det er lurere om du hekler og broderer. Og det sa Helle, ja, det kan jeg gjøre, det er jo det som er gøy, sa hun. Så min jakke er sendt av gårde til Helle. Så skal hun hekle på alt som skal hekles på, og brodere på alt mulig sånn. Og så blir den sendt inn for fotografering til boka, og så får jeg den igjen. Så da får jeg selvstrikket jakke, heklet og brodert av Helle Sigrud. En eller annen gang, kanskje ut på sommeren, eller jeg vet ikke når de sender tilbake modellen igjen. Men den er også ferdig. Jeg har to sånne med tidsfrister, selv om jeg var ferdig i veldig god tid før fristen, det skal jeg ikke ha mer. En av gangen. Hvis jeg skal teststrikke, en av gangen. Men jeg blir veldig sånn, det blir litt sånn jobb for meg, nesten. Ikke at vi får betalt eller noe sånt, men... Jeg blir veldig sånn konsentrert på det, og selv om jeg synes det er aldri så fint, så klarer jeg nesten ikke helt å kose meg med det. Så nå har det vært mye mønsterstrikk, for den jakka fra Helle er jo mønsterstrikk all over, og den Alicia Plummer var jo også en del mønsterstrikk.
Så nå jeg litt ferdig med mønsterstrikk for en liten stund. Men bare en liten stund, for jeg veldig glad i mønsterstrikk, egentlig. Men der kan jeg altså ikke vise dere hele. Så var barnebarnet mitt her og på bursdagen min, eller når vi feiret bursdagen min, og sa, du Besse, kan du strikke lys, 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 rosa leggvarmere til meg? Og jeg sa, hun 10 år. Ja, leggvarmere, det brukte de i gymmen. Jeg hadde ikke lys, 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 lys nok, selv om jeg tok noe visj som jeg hadde liggende i hvitt, eller natur da, og 2 tråder med en lys mohair, men det ble for klumpete, altså det var ikke fint. Så jeg gikk ned på nøstet mitt igjen da, og kjøpte fiber, altså strikkeleggvarmer ganske kjedelig, så jeg kunne ikke ha supertynt garn. Det hadde jeg ikke noe lyst til. Så jeg kjøpte fiber, og så kjøpte jeg hip mohair. Så satte jeg disse 2 sammen. Og da ble det sånn. Sånn. Jeg skal blokke de litt ut, så de blir litt videre. De ser ut som, jeg vet ikke hva akkurat nå, men det blir bra altså. Jeg har da de 2 sammen på pinne 5 lagt opp, tror det var 40 masker. Jeg strikket dem frem og tilbake på en pinne, begge 2 samtidig, og sydde sammen her, bak her. Så tenker jeg at jeg skal sette på en sånn liten lapp bak på hver, sånn at den sømmen, som egentlig ikke hun kommer til å se i det hele tatt, men likevel at de alltid bak, og at dette alltid opp. Fordi de blir dratt ut litt over skoene, og man litt tjukkere øverst i leggen enn man nederst og sånn. Og da tenker jeg, da kan det være greit å alltid ta dem på seg samme vei. Så disse skal av gårde til henne. Altså, verdens enkleste leggvarmere. Jeg skal bare putte dem i vann. Jeg tror ikke jeg trenger å vaske dem i den forstand. Jeg skal legge dem i vann. Og så tenker jeg at jeg tar sånne herre sokkeblokkere og bare putter inn i, bare for å vie de litt grann ut. Så de var ferdige. De veide 70... 85 gram veide de. 70 gram med fiber, og 15 gram med hip mohair. Yes. Ja, og så hadde jeg gjort ferdig den stripe i flannel, ja. Den som jeg har vist dere, som mannen min har fått, som jeg har bare forlenget. Så det er det jeg er ferdig. De 2 teststrikkene, altså teststrikken for Alicia Plummer, var det liksom en feil som jeg skjønte med en gang var feil. Altså det var jo ikke noe sånn at det ble en feil i arbeidet. Mens den modellstrikken for strikkekraft, der var det var teststrikk, der var det mye greier. Men det blir bra til slutt da, dere. Så... Men det skulle jo ikke være en teststrikk, det skulle jo være en modellstrikk, men det var der vi måtte rapportere. Der var det mye å rapportere inn, men det ble bra. Den er sendt av gårde, heldigvis. Så er det hva jeg... Altså, jeg har så mye tekst i dag, så jeg er så redd jeg skal glemme noe her. Ja. Det jeg holder på med. Jeg har strikket... Jeg trodde jeg hadde strikket veldig mye siden sist på Maire-dress. Jeg tittet så vidt det var hvor jeg hadde satt på markør sist. Og da var det ikke så langt som jeg hadde tenkt. For sist så var jeg her. Får vi se. Her er ermhullet. Så er vi nedover. Og så var jeg der sist. Og så har jeg strikket på dette. Og... Jeg er litt sånn usikker akkurat nå, for dette blir siste stripa. Og så skal det en vrangbord nederst. Hvis jeg tar vrangborden som siste del av denne, altså dette er 50 omganger, så hvis jeg tar 15 omganger med altså 35 glattstrikk og 15 omganger, så blir den like lang som de andre. Og lengden blir
faktisk veldig bra, sånn som jeg vil ha den. Men så jo dette Holst Supersoft. Og jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen, Holst Supersoft, den går ganske mye sammen I lengden. Men dette dobbel Holst Supersoft. Og det betyr jo at dette her arbeidet kommer til å bli ganske tungt. Så jeg veldig I stuss på når jeg vasker denne. Om den vil trekke seg noe særlig opp. For at hvis den vil trekke seg prosentvis like mye opp som en genser gjør, så må jeg strikke på mer. Men jeg tenker at hvis jeg vasker denne og henger den til tørk, ikke legger den, så tror jeg kanskje at den ikke krymper. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal gjøre. Men det jo ikke verre enn at jeg gjør som jeg har tenkt. Nå mister jeg masker her også. Jeg strikker 35 omganger med glattstrikk. Jeg tror jeg på 29 eller noe sånt nå. Og så 15 omganger med vrangbord. Og det ikke for at den skal gå inn, det bare for at den ikke skal brette seg opp på slutten. Og så da vil den være I passe lengde som jeg vil ha. Og så strikker jeg ermene. Og så la den henge og tørke. Jeg skal måle da, før jeg vasker og sånn. Så vurderer jeg, fordi jeg synes det veldig rart hvis liksom, du har to striper som like lange, og så har du kanskje siste stripa for å få riktig ermlengde, kanskje ja, I hvert fall helt annerledes enn de to andre. Sånt liker jeg ikke. Så jeg veldig sus på hva jeg skal gjøre på ermene. Men jeg har sett flere. Blant andre Kias Bod, og jeg tror Marie-Louise I Marie-Lou Knitting også gjorde det, eller om hun bare snakket om det, det husker jeg ikke. Men der var det mye mindre striper på ermene. Og det lurer jeg på om jeg skal gjøre. Det en ren sånn praktisk greie. Fordi kanskje to sånne striper. Nei, jeg tror ikke det blir bra. To striper og vrangbord kunne man hatt selvfølgelig. Kanskje jeg skal finmåle. Hvis ikke så tar jeg kortere striper, altså noe sånne. Har heller ganske stripete, altså alle sånn. Ganske stripete ermer I forhold til kroppen. Jeg har sett på andre og vært på Ravelry og tittet, og jeg synes det ser veldig greit ut. De samme fargene og sånn da, bare korte striper. For da det lettere å tilpasse lengden på ærmet. Så denne vokser. Et av målene mine som jeg har satt opp for mars at kroppen på denne skal bli ferdig, og det blir den jo. Jeg gjetter at den blir ferdig I kveld. Selve kroppen, ikke kjolen, men kroppen. Den strikkes da som sagt I dobbelt Holst Supersoft. Og fra Boka Stripes av Vera Vellemecki. Og skal da inn I boksamstrikken til Trine Merete I ren peilstrikk. Når den blir ferdig. Jeg tenker at jeg burde få gjort den ferdig forholdsvis fort. Fordi at hvis ikke så blir det varmt ute. Og da kommer ikke den til å bli strikket på. For det for mye å ha på fanget om sommeren. Og så synes jeg tungt å ta opp ting etter veldig, veldig lang tid. Jeg har ikke noe problem med at ting ligger en måned eller noe sånt. Men hvis det liksom ligger I 5 måneder, da det litt tungt for meg å ta opp. Så jeg tror at den kanskje det jeg bør prioritere å få ferdig før det blir sånn utevær. Så det var en som pågående, som jeg strikker, liksom tenker at det blir litt mye strikking på nå. Så skal vi bla om. Så det Classic Rib, som jeg viste dere sist også. Den har også vokst. Den her. Skal vi se. Ja, jeg har festet. Jeg putter pinnene inni, og så fester jeg dem så de ikke henger og dingler under, fordi da henger tråden seg opp I det. Fordi jeg ikke ferdig nede.
Det kan godt være at jeg ferdig nede, men jeg tror ikke det. Den blitt såpass lang. Men jeg i hvert fall i nærheten av hvor lang han skal være. Men jeg, det sjelden jeg feller han nede før jeg har fått på ærmer og sånn. For jeg synes ikke man ser det godt nok før ærmen ferdig. Så jeg har strikket kanskje helt ned. Det vet jeg ikke. Og så har jeg begynt på et ærme. Og så det jo denne som kanskje halsen blir brettet ned litt. Vi får se. Men den det faktisk gjort en god del på. Dette sånn som jeg tar med meg ut og strikker på og sånn. Det liksom bare to rett, to frang. Hele tiden. Synes det blir veldig bra. Den blir faktisk akkurat sånn som jeg håpet at den skulle bli. Har igjen litt grann til kroppen, og så har jeg et hespa hvert garn, og det sokkegarn, nei, det sokkegarn? Jo, sokkegarn fra Stulenstrikk i fargen sukkerspinnrosa. Og så det mohairen fra Knit Lovewear, og den heter Semi-Solid Raspberry. Litt usikker på om jeg har mer eller ikke, det snakket jeg om sist da, men det har jeg ikke tenkt å sjekke enda. Nå har jeg begynt, når jeg gikk over til å begynne på ærmene, så begynte jeg på å åpne liksom nye hesper for å se hvor mye det går til et ærme. Da får jeg liksom veid litt når jeg ferdig med et ærme, og så ser jeg hvor langt jeg har, hvor mye jeg har igjen til det andre ærmet. Altså jeg har sikkert nok til et ærme til, men om det da igjen noe på lengden, det vet jeg ikke. Men vi får se. Jeg tror det der går seg ganske greit til, altså. Classic Rib, designer Pernille Larsen. Pernille Larsen er Knitting for Olive, Pernille. Og den går sakte, men sikkert fremover. Det samme skjer med Cumulus 10. Hadde vel bare tatt opp det ærmet sist, hvis jeg i det hele tatt hadde gjort det. Nå har jeg et ærme. Jeg satt på, ja, jeg faktisk der. Jeg har ikke gjort noe. Jeg målte, tok den på og målte, og jeg liker jo å ha veldig lange ærmer. Så jeg vil ha 5 cm glattstrikk til og ribb. Det skal ikke være kjempelang ribb, men ribb. Jeg skal ikke ha I-cord nede på ærmene. Jeg klarer egentlig som regel å få I-cord ganske sånn greit, sånn at den ikke blir for stram. Men siden det ærmer, så liker jeg innimellom å gjøre sånn. Og da begynner liksom I-cord å være litt upraktisk, synes jeg da. Jeg skal ha I-cord i halsen. Strikkes i to, så dere ser så den ganske, ja, den ikke gjennomskinnelig på. Men det jo bare to tråder med pløm, som jo et mohairgarn fra Rauma. Så den vokser sakte, men sikkert ikke, nei, heller ikke sånn kjempe. Altså jeg føler at akkurat nå har jeg ikke sånn kjempespennende strikk, men jeg koser meg med det jeg strikker på. Kanskje litt fordi jeg nå ferdig med disse testene, så nå kan jeg liksom føle jeg liksom at nå strikker jeg på det jeg har lyst på. Og jeg hadde lyst på de to, hvis ikke så hadde jeg ikke sagt ja til å teststrikke. Men slapper kanskje litt mer av i strikkinga med det jeg holder på med nå. Så har jeg vel bare, nei, jeg har to til som jeg har gjort litt på. Jeg viser dere bare de jeg har strikket på. Disse har dere ikke sett før. Sokker. Det Jerbo mellanraggi. Aldri strikket jeg mellanraggi før. Sånn midt i mellom tykkelse på sokkegarn. Det mange meter det? Der står det. 260 meter på 100 gram. Dette også et innkjøp i og for seg. Dette skal i prinsippet bli en herresokk. Synes kanskje at det ser litt lite ut. Men det blir i hvert fall sokk. Så får vi se om det blir herresokk, eller guttesokk, eller damesokk, eller hva det blir. En sånn, hva skal man kalle det, tynn raggsokk.
tar dette inn under innkjøp senere. Men helt enkle sokker. Jeg var på en håndballkamp. Hun 10-åringen har begynt å spille håndball. Det har i grunnen 6-åringen i Bergen også, men det har jeg ikke fått vært og sett enda. Men 10-åringen har begynt å spille håndball, og vi kom da en time for tidlig, så da fikk jeg strikket vrangborden og pitt litt på to sokker. Så helt enkle, i utgangspunktet herresokker, men litt usikker på om det blir det. I den nye fine jeg snakket om sist, vet du. Jep. Så har jeg ett til, og det dette her som jeg tenkte jeg bare skal holde opp sånn forsiktig, for at dere får sett fargene. Det dette. Dette det teppet jeg strikker på, som, ja, kanskje blir det mønster, kanskje ikke. Jeg har nå strikket 6 lapper. Og mens jeg strikker på det, så har jeg det i den, de to, det er 2 og 2 farger i hver lapp. Det har jeg i den fine nye veska jeg fikk, vet du, til bursdagen. Jeg kan ikke fly rundt med alle de som er til teppet. Så det var det. Videre så er planen egentlig å strikke på det jeg har. Jeg vet det er sånn håpløst kjedelig plan. Det er liksom ikke, da fikk jeg skikkelig mye inspirasjon, liksom. Men det er faktisk det, fordi jeg føler at de to testene har liksom tatt så mye fokus vekk fra det jeg liksom har lagt opp, fordi jeg har lyst til å legge det opp. Så jeg tenker at Maire-kjolen burde prioriteres, og så lenge jeg synes det er ordentlig, så kommer den til å bli strikket mest på, tenker jeg, før det blir for varmt. Så har jeg jo også, sist så sa jeg at jeg hadde lyst til å starte på terracotta sweater i påsken. Akkurat nå er ikke det det store igjen, men det går på ned. Har litt lyst til å starte på noen av de jeg fikk mønster på i presang. Har jo selvfølgelig også lyst til å starte på den, siden det skulle bli en vårgenser, så tenker jeg at dette er kanskje, jeg må bare ha litt mer farge, men det kommer fort, bare får to dager til med sol. Siden det skulle bli en vårgenser, nå kan jo våren, i hvert fall vårværet, vare til juli for alt vi vet, men den tenker jeg kunne vært ganske god å starte på. Men akkurat per i dag så skal jeg ikke starte på noe nytt. Da skal jeg strikke på det jeg har, for jeg føler at det nesten er litt sånn nytt etter å ha råstrikket en genser og en jakke. Så har jeg så mye fint her at foreløpig så blir det det jeg har. Og så kan det snu i morgen. I morgen kan det være jeg legger opp noe nytt. Det vet man aldri. Strikking skal være gøy. Jeg legger opp det jeg har lyst til. Jep. Jeg har litt innkjøp siden sist. Jeg måtte jo kjøpe inn da fivel og hipmohair. Jeg tittet på noen oppskrifter før jeg gikk, for jeg gikk faktisk fysisk ned i garnbutikken for å kjøpe inn til å strikke leggvarmere. Og det var bare det jeg kjøpte der. Men da hadde jeg sett at det stort sett stod 200 gram. Så jeg kjøpte 200 gram fivel og 50 gram mohair, altså to sånne da. To sånne. Dette skjønte jeg jo når jeg kom hjem at det var litt overkill, men det gjør ikke noe. Med 3 av barnebarna som er jenter, så går dette helt fint. Pluss at jeg egentlig liker rosa. Men altså, jeg brukte da bare, så det er 200 gram med den, og 50 gram med den. Det har jeg kjøpt inn fra nøstet mitt på Kolbotn. Så legger Bitta Mikkelborg, hun legger ned nettbutikken sin. Det hørte jeg for en stund siden, og da tenkte jeg, det var da jeg kjøpte mellandraget. Fordi dette er 100 gram, var det jeg sa, 260 meter. Alle som har strikket med det sier at det er et veldig godt sokkegarn,
og gått og strikket med, og det synes jeg jo det lille jeg har gjort. Det koster altså 40 kroner for 100 gram. Vet ikke hva det koster ellers, men 40 kroner for 100 gram, det for meg veldig billig. Så da tenkte jeg, hvis jeg kjøper 3 sånne nøster, så får jeg 2 par sokker. Sant? Det for lite med 100 gram hvis det herresokk. Jeg vet ikke hva til damesokk, kanskje hvis den kort, men jeg liker jo ikke korte sokker. Så for meg, så, når det ikke tynt sokkegarn, så må du litt over 100 gram for å få et par sokker. Så jeg kjøpte 3 av den. Og så kjøpte jeg 3 av denne, som det klarer jeg ikke å få fram, tror jeg. Den sånn litt melert, faktisk. Dette farge 28399. Det også mellanlager. Og den tenkte jeg å ha sammen med denne, som føles mye stivere, og som har en annen banderole, så den sikkert gammel, men det spiller ingen rolle. I striper hadde jeg tenkt her, enten det eller ensfarva med forskjellige hæl og tå og sånn. Så jeg kjøpte 3 av den, for jeg tenkte 3 nøster, 2 par. 3 nøster, 2 par. Men så hadde jeg jo tenkt å stripe dem, så dette ble litt mye. Så jeg har altså kjøpt 900 gram med sokkegarn. Det må bli sokker til jul. Men det var som sagt godt å strikke av, men egentlig så har ikke jeg lyst. Jeg hadde egentlig ikke lyst til å fylle opp lagret mitt med 900 gram med sokkegarn. Men altså, 40 kroner, det 120 kroner for 2 par sokker, pluss at du kommer til å ha igjen rester, så du kan sikkert lage med 3 av den og 3 av den, så får jeg sikkert 5 par sokker. Så sånn sett så var det greit, men 900 gram sokkegarn er kanskje litt mer enn jeg hadde lyst til å fylle opp med. Men jeg tror det kommer til å bli kjempegode sånn mellomtjukke sokker. Så det har kommet inn. Sammen med de så kom det 2 60 cm Shiagoo-pinner. Og dere, nå har jeg tipset ganske mange, og jeg har jo blitt tipset andre igjen. Men hos bita mi så koster alle Shiagoo-pinnene, altså faste rundpinner 80 cm, og de jeg kjøpte på 60, og de er på 40 år, tror jeg. De koster nå 80 kroner. Og jeg kjøpte bare 2 sammen med, fordi at når jeg bestilte det sokkegarnet, det var når jeg var på sånn bursdag eller strikkelunch. Da visste jeg ikke helt hva jeg hadde og ikke hadde, så jeg tok bare 2, for jeg vet at jeg har veldig lite 60 pinner. Men nå i ettertid så bestilte jeg litt til, for jeg så at hun hadde fremdeles ganske mye inne. Så jeg kjøpte 40 cm i pinne 5 og 3,25 i Shiagoo, 80 kroner stykk. Og så kjøpte jeg pinne 7, 7,5, 8 og 9. Strikker ytterst sjelden med så tjukke pinner, men tenkte at siden det nå faktisk var, jeg tror det der pinne 9 kostet nesten 200 kroner egentlig, ja, nå kostet dem 80. Så gå inn på bita mi og se hvis du vil oppgradere Shiagoo-settene pinnene dine. Men jeg tenkte at hvis jeg skal strikke på så tjukke pinner, så skal i hvert fall pinnene være gode. Hvis ikke så er det helt uaktuelt. Så dette er størrelser jeg ikke har. Jeg kjøpte bare en. Altså bare, det er ikke bare, langt derifra. Men nå har jeg i hvert fall Shiagoo-pinner opp til pinne 9. De hadde 10 også. Det gadde jeg faktisk ikke å kjøpe. Jeg nekter å strikke på over 9. Så jeg har da kjøpt en god del Shiagoo-pinner. Det ble litt penger, men altså, jeg får jo 2 sånne for prisen av 1, egentlig, av de tjukke. Så jeg tenkte at det er investering for fremtiden. Kan man unnskylde seg med. Så var det mammutsalg. Og da kjøpte jeg kjøpte denne.
Det da strikkvotter av Knitting Lotta. Hvis dere ser bak, så har hun ganske mye kule votter. Jeg vet at mange sier at vottene hennes er ganske vide, fordi at for å få nok masker til å få for eksempel Elvis da, så blir det litt flere masker enn man vanligvis har. Men jeg tenker at hun er vel verdt. Det er Beatles, det er flamingovotter, Elvis, katter. Hva er dette da? Nei, si det. Buddha var det. Og det er bier og i det hele tatt. Så den synes jeg var, den har jeg egentlig ønsket meg litt. Synes jo de her sitronvåtene er helt fantastiske. Jeg kjøpte like godt to. For jeg har lyst til å gi bort en til dere. Så jeg tenkte at dette blir en sånn helt uoffisiell giveaway. Bare fordi dere er de dere er og er så hyggelige. Så den boka trekker jeg ut fra kommentarer under. Tilfeldig da. Ikke den beste kommentaren eller noe sånt. Så skriv en kommentar under og du er med i trekning av en bok. Så kjøpte jeg også denne som heter Flettestrikk av Ivar Asplund. Jeg skal innrømme at jeg bomma litt, for det var et spesielt mønster jeg trodde jeg visste var inni her. Det var den ikke, tror jeg. Jeg har ikke fått sett så veldig nøye. Kanskje den er det. Kanskje jeg nå tuller. Fordi han har et skjerf hvor flettene er like på begge sider. Og den mente jeg, uten at jeg sjekket før jeg bestilte, så mente jeg at jeg hadde hørt at denne var inne i denne boken. Jo, den var det. Det er denne. Ja, det er ikke noe farlig. Og det skjerfet ser likt ut på begge sider. Og det synes jeg er veldig praktisk i skjerf, fordi at det snurrer du og knyter, eller altså litt sånn forskjellig. Litt annerledes enn på sjal, som du klarer å dandere, så bare retter alt det ut, så synes jeg ikke det er så lett med skjerf. Og da synes jeg prinsippet med at forsiden og baksiden er like, er veldig fint. Så da kjøpte jeg også da denne. Og det er sikkert mer fint inni her, jeg har ikke sjekket. Men det var det jeg kjøpte på Mammutsalget. Så sist så viste jeg dere at jeg hadde kjøpt en liten pung som var håndbrodert fra Mia Design i Sverige. Etter en stund etter forrige episode så fikk jeg melding fra henne at hun hadde fått så mange nye følgere fra Norge og mange bestillinger, og det er så gøy og så velfortjent. Så hun takket og booket og ville sende en liten ting som jeg kunne gi bort til dere. Den blir ikke gitt bort nå, den kommer senere. Men hun sendte altså enda en håndbrodert pung, og den er håndbrodert på begge sider. Så denne har jeg da fått fra Mia for å gi bort til dere ved en senere anledning. Men har dere sett? Tenk å sitte og brodere dette for hånd. Altså, jeg er så imponert. Min er i bruk allerede. Den har jeg i veska til småtteri som man bare må ha med seg. Men den har jeg da altså fått fra Mia Design i Sverige. Som skal tilfalle en av dere ved en passende anledning. Men ikke denne gangen. Denne gangen så blir det bok. Det... Jo, en ting til. Jeg har fått enda et mønster. Fordi jeg ble trukket ut og vant i Heit om halsen i januar-februar.
da strikket man, altså hos Marits Garnkaos, så det jo en sånn hals-slash-kaul samstrikk. To og to måneder av gangen, og den første så januar-februar så strikket vi Flying Solo av Pearl, nei, av, fra Espastrikot. Og der var jeg så heldig å bli trukket ut og vant selvvalgt mønster på Ravelry. Jeg hadde jo fått så mye mønstre, så jeg ble liksom, åh, hva skal jeg velge nå? Så jeg valgte en jakke som har stått på lista mi, altså i årevis faktisk. Den ser sånn ut. Veldig, veldig, veldig enkel. Åpen foran, ikke noe knapphull, ingenting. Men på grunn av konstruksjonen bak i halsen, så henger den fint forover. Hvis ikke jeg husker helt feil, så har Anne i strikkekroken, nei. Nei, nei. Anne-Britt, hva heter du? Ikke sofakroken, strikke, det må være strikkekroken. Strikket den og sa det var litt kjedelig, og det kan jeg godt tenke meg, for det er en ganske sånn enkel jakke som ganske lang, og som skal være åpen. Men i mange år så har jeg sett på den. Jeg har også blitt så en kanadisk podcast som hadde strikket den, også som forklarte liksom dette her med hvor, på grunn av konstruksjonen i nakken, hvordan han henger fint og ikke vier seg ut og sklir ned og sånn. Så den valgte jeg meg. Tusen takk, Marit. Enda et mønster. Den kommer nok ikke på pinnene nå, fordi at den litt tjukk. Husker ikke strikkefastheten i akkurat i øyeblikket. Men jeg mener den litt tjukk, så det nok mer en sånn høststrikk. Men nå skal jeg begynne å liksom, ha øynene oppe for garn til den, hvis jeg rundt omkring, og kanskje finner en tilbudskurv eller et eller annet sånt. For det en ganske... En jakke som krever en del garn, da, vil jeg tro. Men jeg skal jo på diverse ting, så det skal nok klare å finne garn. Men jeg tror ikke jeg har... Ja, ja, kanskje jeg kan strikke i forgarn fra Hillesvåg, for det har jeg ganske mye av. Ja, vi får se. Men tusen, tusen takk, Marit. Neste hals er... Husker ikke hva den heter? Skriver du under her? Den jo da for mars-april. Den var også veldig, veldig, veldig fin. Og den designet av hettestrikk. Og etter hva... Jeg ser at det allerede flere som ferdig. Så den sikkert ganske kjapp strikka. Veldig pen, synes jeg. Den vil jeg også strikke. Ja, den skal jeg strikke. Det jo også kommet nytt mønster i 12-24. Hos Fortuna, altså sokkesamstrikken, de skal jeg ikke strikke. Jeg strikker ikke flerfarga sokker. Så de står jeg over denne gangen. Bli med igjen når det blir strukturstrikk. Og jeg synes de sokkene som husker jo ikke hva de heter, ingenting. Jo, Fabian sokker heter de. Og var fra Lil Cat Design, det stemmer. De var nydelige, men det strikker ikke jeg. Jeg strikker ikke... Sånne pene sokker. Rett og slett. Yes. Det. Jeg kan jo ta et regnskap da, for februar. Fordi i januar så gikk det jo kjempefint. Da kjøpte jeg vel ingenting, tror jeg. Skal vi se. Jeg tror jeg skrev det opp. Det gjorde jeg ikke. Nei, nei. Men i februar så kjøpte jeg ganske mye. Ikke minst 900 gram sokkegarn. Pluss at jeg kjøpte jo inn til Alicia Plummer teststrikken. Som jo var Fjord Fibers garn. Der fikk jeg jo for mye. For jeg kjøpte inn 450 gram av det naturhvite og 200 gram av det fargede. Og så brukte jeg jo bare 300 og et eller annet. Så der har jeg igjen en del. Men uansett, inn er inn. Og så fikk jeg jo garnet til strikkekraftprosjektet. Det fikk jeg jo også i februar. Det var, nå husker jeg ikke hvor mye som kom inn der. Jeg har det i en annen bok. Men det er jo inn, selv om ikke jeg kjøpte, så det inn. Men der har det jo også gått... Ikke alt, men mesteparten ut igjen.
Så inn ble det 2575, og det 2,5 kilo garn. Det ganske mye. Men så gikk det faktisk 2066 gram ut. Og et av dem jo det hekla teppet som jeg viste dere forrige gang, men det var jo i februar. Så det ble 509 gram i pluss for februar. Men til sammen så jeg 708 gram minus for i år, altså for januar-februar. Mars gjetter jeg at blir minus, men vi får se. Man vet aldri. Det blir det det blir. Jep. Så har jo jeg hatt samstrikk på Versus Unite. Der ble det lagt inn 104 sjal. Og jeg tror nesten jeg kunne tenkt på å strikke alle. Pluss mitt da, men det ligger ikke inne der. Altså det så gøy å se hvor utrolig forskjellig ett og samme mønster kan bli. Og har du lyst til å strikke sjal, strikk deg nå et Versus Unite. Det altså det morsomste som finnes innimellom. Jeg kommer jo nå på når jeg sitter og sier dette her. Jeg pleier jo alltid å trekke på forhånd. Så jeg tenker at jeg legger inn en sånn snutt her. Hvor jeg sier hvem som vunnet. Så derfor stopper jeg nå. Legger inn en tar opp i dansenden. Og så kommer jeg tilbake igjen. Da har jeg hatt en liten pause hvor jeg har trukket. Jeg har brukt en sånn number picker generator. Fordi jeg trengte jo numre på hvilke nummer som var lagt inn. Og da la jeg inn mellom nummer 2 og nummer 105. Det blir 104 sjal. Eller, ja, det blir 104 sjal. Noen har jo lagt inn fler. Det ble ingen som vant to ganger. Men, første premie. Skal vi se. Ta prislappen. Den ikke så vesentlig her. Da har jeg tatt en vårpose i et av favorittstoffene mine. Mange som har dem nå, men jeg elsker dem. En stor pose, og så har jeg lagt ved en garnskatt fra Garnsur. Som går til innlegg nummer 59, og det Tesha. Tesha har strikket et Versus Unite i rødt og grått finull. Så gratulerer Tesha. Ta kontakt enten på Instagram, på Den Glade Tråd, eller på Ravelry. Og jeg heter Knit Quilter. Så det var første premie, eller premie nummer 1, tror jeg vi heller kaller det. Det var den. Så det nummer 2, det ble innlegg nummer 24, det Elmsa. Hun har strikket et nydelig sjal i brunt og ja, litt sånn mer gyllene farger. Der vinner du 200 gram med skein. Det altså skeinyarns.com. Som et håndfarget garn. Det 400 meter, 85% merino og 15% nylon. Der vinner du to hesper med dem. Veldig fine farger. Og siden hun har litt sånn gyllene farger, så var jo det flaks. Da tenker jeg at dette kanskje passer kjempebra. Så Elmsa, hvis du også tar kontakt med meg. Det var andre premien, og så det tre premier hvor du kan velge deg et selvvalgt enkelt mønster på Ravelry. Og da ble det nummer 52 som Mona Ika Nitz. Du tar kontakt med meg, gjerne på Ravelry, og sier hvilket enkelt mønster du ønsker. Ingen restriksjoner på norsk eller utenlandsk eller sånn, med enkelt mønster. Nummer 99, som Turid Engløk, som også vant et mønster. Ta kontakt gjerne på Ravelry, for det lettere å bare kjøpe mønster og putte inn i biblioteket deres. Og nummer 77, Mammelby. Alle de tre siste hadde blå sjal,
passer jo right up my alley. Morsomme var at Turid, som jo har sin egen podcast som heter Bare en strikkepodd, hun vant på det. Hun hadde strikket et sjal som hun ikke likte fargene på, og som hun farget etter at det var strikket. Og det var det sjalet du vant på med Turid. Så det var gøy. Og det var gøy å se at det funket å farge sjalet etter at det var ferdig strikket. Det ble jo kjempefint. Så altså 5 premier. 2 stykker som får tilsendt i posten. 3 stykker som må ta kontakt med meg, gjerne på Ravelry. Så får dere mønster, selvvalgt mønster, rett i biblioteket deres på Ravelry. Og tusen takk til alle dere andre, og gratulerer med nydelige sjal alle sammen. Når det gjelder samstrikker, så har ikke jeg noen sånn egen samstrikk akkurat nå. Jeg har en samstrikk sammen med Tante Grete strikker. Vi har begge sagt at vi skal bli flinkere til å strikke til mannen. Ikke nødvendigvis vår mann, men til mannen. Så vi har en samstrikk som heter Strikk til mannen. Og mannen kan godt være sønnen, men da må han bruke en voksenstørrelse. Store, små prosjekt er lov med sokker til mannen, men du kan ikke si at mannen bruker størrelse 33 i sokker, for da er det en gutt. Da er det ikke en mann mer. Mer enn det sier vi ikke. Store og små prosjekter til mannen. Det legger dere inn hos Grete på Ravelry, hos Tante Grete strikker, i gruppa hennes. Og så trekker vi premier begge to. Så kom igjen, strikk til mannen. Da er det sjans for premie. Og den varer ut året. Er ikke det like greit? Så da kan du begynne på bursdagspresang, julepresang, eller bare presang. Til noen mannlige rundt deg. Jep. Skal vi se. Nå har jeg bladd så mye i denne boka at det var samstrikken igjen. Da kan jeg bla om. Da var det ferdig med strikkinga. Jeg har ikke noe spinning, og jeg har ikke noe broderi, men jeg har søm. Fordi jeg sa det forrige gang at jeg får mer lyst til å sy når det blir lysere ute. Vet ikke hvorfor, men sånn er det bare. Og da har jeg sydd noen veskekurver. Jeg legger inn noe her. Jeg har sydd 2 elefantveskekurver. Jeg har ikke noe av dette. Disse er enten bestilt vekk på forhånd, eller blitt borte når jeg har vist dem frem på Instagram. Jeg har sydd 1 giraffveskekurv. Jeg har sydd en løvunge prosjektpose og en zebra prosjektpose. Og disse er borte. Så har jeg gjort ferdig det ene modellen til det kurset jeg skal ha for Norsk Kvilteforbund. Ja, det er faktisk en uke i dag. Det er neste fredag på Gardermoen. Det er et kurs som heter Restebaluba. Hovedteppet har jeg sydd før. Det er i dag i masse forskjellige farger. Sånn typisk restegreier. Så strikket jeg et til. Nei, strikket det ikke. Jeg sydde det. Jeg legger ut et bilde der. Fra når jeg hadde liksom lagt ut bakstykket og vatten og lagt selve teppet oppå for å vattere det og kvilte det og gjøre det ferdig. Nå er det ferdig, men det er så vanskelig å holde opp et helt teppe. Men det er ferdig, men da så dere mønstret mer liksom. Skal vi se. Jeg har det her. Det er egentlig denne veien da. Der så jeg en tråd. Kan ikke ha tråder. Ja. Så jeg har vattert det, satt på bakstykket, kvilta det og valgte en stripete lukkekant. Det synes jeg passet superbra til det her. Her er det bare svarte og hvite stoffer. Men meningen med teppet er jo egentlig at du skal kunne ta de masse forskjellige farger. Nå ble den tråden borte, så nå blir jeg helt opphengt i den. Jeg orker ikke å ha tråder hengende, så derfor jeg leter etter etterpå. Men for meg så var dette litt rester, for jeg hadde en eller annen gang kjøpt inn
väldigt mycket svarta. Jag samlade svarta och vita stoffer I alla varianter. Så det ser så är det väldigt mycket forskjellige mönster så det gammalt TV-kabinett. Ja. Diverse. För många många år sedan så för mig är detta faktiskt rester, men det liksom meningen att de ska vara forskjellige. Det är såna blocker med forskjellige farger. Så det kurset gleder jeg meg til å ha til fredag om en uke. Kommer nok til uka til å sy opp noen til, men I mini-blokker, bare for å se, bruke små, små, små rester I samme teknikken. Kanskje lage noen spisebrikker eller noe sånt. Vi får se. Men dette altså en kursmodell til kurs til fredag om en uke. Så det har jeg da, toppen har jeg kanskje vist dere før, men nå det ferdig kviltet og lukkekant og helt fikst ferdig. Og det teppet skal nok til en eller annen veldig gi bort innsamling, hva enn. Vi får se. Jeg skal ikke ha det selv. Så sydde jeg to øyne. De skal ikke egentlig på samme, men de ble sånn. De kan jo være sånn. vi får se. Jeg så for meg at de skulle være hver for seg på en prosjektveske eller kurve eller et eller annet. De litt kule sammen også. Fordi det litt tilfeldig at de går forskjellige vei. Det fordi at når man syr denne type søm, som jo en sånn... du syr etter tall. Du må passe litt på farger og sånn selv, men du syr etter tall. Foundation piecing heter det. Vi på, I Norge kaller vi det veldig ofte papirsøm. Men ting blir jo speilvendt. Og når du kopierer, det litt forskjell på å skrive ut og på å kopiere. Det ja, litt sånn forskjellig. Så litt tilfeldig så ble de, jeg sydde først den ene, tenkte jeg, jeg syr igjen til nå som alle fargene ligger fremme. Og jeg vet rekkefølgen på de og sånn. Da ble den andre speilvendt. Så... Ja. Kanskje de skal forbi, bli et lite bilde? Ja, vi får se. I hvert fall så har jeg sydd to øyne. Det sånn morosøm, sånn uten mål og meningsøm. Det ikke så ofte man gjør I strikk, for dette, til slutt, du må jo liksom vite om det skal bli en sokk eller en genser. Når du syr, så trenger du ikke å vite hva det skal bli. Du kan ha sånne liggende, og så finner du ut at, oi, har et barnbarn som trenger en toalettmappe, da får hun et øye på forhånd, eller en sminkepung. Da kan vi sette på det øyet, og så kan vi sy en sminkepung. Da ligger det klart. Det det som litt gøy med søm, blant annet. Så har jeg også gått I den bestillingsboka mi, og der var det veldig, veldig, veldig mange nå som venter på pinneoppheng, og nå masseproduseres det pinneoppheng. Så dere som står I boka kommer til de nærmeste dagene å få tilbud om pinneoppheng, og det blir kanskje noen til overs også, vil jeg tro, for jeg syr litt mange. Jeg syr, det vel tre stoffer jeg syr I. Jeg syr I disse, Og da det noen som har 0,25 mellom pinnestørrelsene, og noen som har 0,5, for det litt forskjellig hva folk ønsker. Så det blir I disse stoffene, så syr jeg I dette stoffet, og så I dette stoffet, her jeg ikke helt ferdig da, I dette stoffet. Så dere som står og venter på å få pinneoppheng, dere får tilbud om noen dager. Og som sagt så kommer det til å bli noen ledige, men jeg vet ikke helt hva som blir ledig før de som har bestilt får lov å bestemme hvilket mønster de vil ha. Så det driver jeg med. Ja. Jeg har vel, jeg lurer på om det 12 stykker jeg driver og syr, ja, tror jeg.
Så det litt sånn produktion. Da går jeg liksom på jobb, og så sier jeg sånne. Så selv om jeg ikke jobber, så føler jeg liksom at når jeg sier sånne, så går jeg på jobb. Når jeg sier sånne, så sitter jeg egentlig bare og leker litt. Så det vel det jeg har sydd i det siste. Det jo egentlig ikke så lite å få kvilta det store teppet, pluss at da selvfølgelig symaskinen min. Min fantastiske selvgående, den jo så fin, at den, det nesten så du kan snakke til den, og så syr den det du ber om. Den låste seg helt og fullt. Altså, det går ikke engang an å vri pitt litt ramt på hjulet. Jeg har tidligere, da jeg hadde sybutikk, gått et sånn bittelite mekanikerkurs. Bare sånn en dags. Men det litt mer på manuelle maskiner enn på disse her datamaskinsakene. Så jeg fikk gjort litt. Jeg fikk jo ikke ut arbeidet mitt engang. For det, når du ikke kan... Du kan ikke bevege hjulet en millimeter. Du får ikke nå det opp engang. Så jeg fikk ordnet og styret litt og fikk ut arbeidet. Men nå må jeg sette... Ikke nå. Men til mandag må jeg sette meg i bilen og kjøre til Drammen med maskinen. For den låst seg helt. Men da har man jo en gammel og god greie som man tar opp, og så får man sydd videre. Så man må alltid ha minimum to maskiner. Fordi hvis du leverer bort maskinen, så kan du være sikker på at du får veldig, veldig, veldig lyst til å sy et eller annet. Så nå det den gamle maskinen som gjør nytten, og den gjør... Jeg har verdens beste gamle maskin. Det en Pfaff 7550. Fra 1994. Altså det egentlig verdens beste maskin. Jeg har slitt ut en sånn maskin faktisk, og da mener jeg slitt ut. Altså jeg pleier å levere inn maskinene mine en gang i året på service, akkurat som du gjør med bilen din. Det gjør jeg det med symaskinene. Fordi du kan godt tørke ut støv og alle mulige sånne ting, men du kommer ikke inn i. Den forrige maskinen min, den fikk jeg beskjed om at nå trenger du ikke å levere den inn mer, for nå kan du bare sy på den til han stopper, for nå er det rett og slett utslitt. Så fant jeg en ny sånn maskin på Finn fra et dødsbo, så jeg kjøpte meg en ny gammel, akkurat samme maskin som jeg har som sånn maskin som jeg har med meg hvis jeg skal på kurs, eller drar til Gunnerén og syr, eller sånne ting. Så den gjør jobben. Det da, altså, de gamle maskinene, det finnes mye fantastiske nye maskiner, og den hovedmaskinen min helt fantastisk, selv om han låste seg nå. Alle kan få en sykdom, liksom. Men de enkelte av de gamle sliterne altså bare helt utrolige. Så ja, den gjør susen nå. Så da har jeg skru av den hvor jeg trakk disse greiene, hvis ikke så begynner den å plinge. Pågående, jeg skal da gjøre ferdig disse pinnopphengene. Så det noen flere prosjektposer som skal i gang, og det vel også noen som skal ha broderimapper, hvis ikke jeg husker helt feil. Jeg ganske sikker på det, som jeg skal få sydd. Og så da kanskje en sånn mini-utgave til det kurset neste fredag. Altså hvor jeg liksom virkelig krymper mønstret til sånn at man kan bruke de aller minste restene. Så tok jeg frem noe her, det var vel faktisk i går. Det håndsøm, sashiko. Da fikk jeg altså, jeg har ikke teknikken inne. Sashiko jo bare opp og ned, opp og ned, opp og ned. Men det ganske... tjukk, stor nål. Skal vi se om jeg finner nålet her. Der. Ganske heftig nål. Her fingerbøllet du bruker, og det brukes sånn. Fordi du dytter inn i hånda. Du holder nålet. Holder nålet, og så den inntil der, og så dytter du fremover. Men jeg har ikke teknikken helt inne, så jeg fikk rett og slett, jeg følte at jeg fikk gnagsår. Jeg husker ikke hvor, men jeg tror det var inni her. Ja, et eller annet sted i hvert fall.
Så jeg fikk gjort litt, og det var kjempegøy. Så jeg har jo kjempelyst til å gjøre mer. Det ser da sånn ut. Ikke så mye for verden forløpig, men dere ser nesten nedi her hvordan det kommer til å bli. For noe av poenget med sashiko, det er tegnet opp på baksiden, og tegningen er vranga. Sånn at du syr etter strekene på vranga, sånn at det bare er dine sting som syns på retta. Og da er det om å gjøre å finne ting som går langt. Sånn at hvis du syr opp der, og sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Jeg hadde tenkt å stoppe her, og så lage en veske. Så i utgangspunktet så stopper jeg rundt her et eller annet sted. Men det kan godt være at jeg nå er såpass i gang at jeg fortsetter. Vi får se. Akkurat nå er dette veldig, veldig, veldig gøy, men som sagt, gnagsår. Du bruker en japansk tråd som kommer sånn, eller den kommer i en runding, altså rundt og rundt og rundt, mange, mange meter, men du klipper den opp her nede, og så er det en knute her, sånn at du bare kan ta tak her nede, og så holder du i knuta, så drar du ut en tråd. Så sashiko, veldig gøy akkurat nå. Så det kommer jeg sikkert til å gjøre litt mer på i kveld. Fordi dette var akkurat nå veldig stor stas å holde på med. Jeg merker jo, jeg er jo glad i håndsøm. Jeg har ganske mye håndsømprodukter. Nei, ikke produkter, men prosjekter. Og broderier. Men det tar jo... Det er liksom, skal jeg strikke, eller skal jeg håndsy? Så det er en litt sånn interessekonflikt. Men nå har jeg liksom ingenting som haster, føler jeg. Altså, det å bli ferdig med de teststrikkene, det gjorde at det, nå kan jeg bare gjøre akkurat som jeg vil. Så det var gøy. Så har jeg... For 3 dager siden kjøpte jeg 2 mønster på klær. Jeg kjøpte dette, som heter Miri-dress. For kanskje 2 episoder siden så viste jeg dere et lyseblått stoff som jeg kjøpte hos Stofflykke for å sy kjole. Og da tenkte jeg at det kommer til å være perfekt i denne. Det er en sånn omslag, men ikke med noe knyting i livet, og ikke for dyp her. Så den har jeg tenkt til å sy, det tror jeg kanskje kommer til å bli det jeg syr først. Og så kjøpte jeg også Sille-bluse. Sille-blouse heter det da, som ser sånn ut. Jeg printet det ut begge to i går, og da tenkte jeg, denne Sille-blusen har jeg kanskje sett før, men jeg er ikke sikker. Det er bare at det er nok den... Jeg liker sånne bluser med... Det er vel ikke helt kinakrage, men sånn ståkrage, i stedet for sånn brettnekrage. Så... Jeg tror jeg har stoff til en sånn, men den er mer sånn... For å ha når jeg får lyst til å sy en bluse, så har jeg et litt sånn standardmønster. Så de kjøpte jeg. De er kjøpt hos Wardrobe by Me. De har jeg sydd i hvert fall en bluse fra før. Husker ikke om jeg har sydd mer. Jeg sydde en som heter Tulip Blouse. Husker ikke om jeg har... Jeg tror jeg har kjøpt noen flere mønster fra dem, men jeg husker ikke om jeg har sydd noen flere fra dem. Så det skal bli kjolesøm. Men det blir kanskje etter neste helg. Fordi at nå tenker jeg, nå må jeg sy ferdig de jeg holder på med, disse pinnopphengene, og så må jeg sy ferdig en modell til kurset. Så det tar sikkert den uka som kommer. Og så holder jeg da kurs på fredag, og så skal jeg på Ullala i kveld på lørdag, og da er jeg ikke menneske på søndag, mandag, tirsdag. Så etter det, kanskje jeg kan tenke på å begynne å sy kjole.
Det har jeg lyst til. Akkurat nå har jeg veldig lyst, for nå har jeg liksom en følelse av at det full vår ute. Det ser nesten sånn ut. Så jeg kjøpte inn en ting til, bortsett fra de to. Ja, de to mønsterne, altså det var veldig billig. Merkelig billig. Jeg vant til at både mønster til patchwork og til klær koster 200 kroner i Norge. Disse to mønsterne var sånn at jeg liksom... Jeg kjøpte dem ikke fordi de var billige, men jeg ble så paff over at de var så billige. Fordi blusen kostet 79 kroner for mønstret, og kjolen kostet 85 kroner for et mønster. Og det er helt sykt rimelig. Så wardrobe by me. Jeg er jo ikke kjempedreven på å sy klær, men har da klart... Jeg har sydd to sånne tulip-bluser. Og det går kjempefint, så det er det sikkert mange, mange flere som klarer. Så jeg tror kanskje jeg kan anbefale mønsterne der. Og til den prisen så kan jeg i hvert fall anbefale det, for å si det sånn. Men jeg har kjøpt en ting til, fordi jeg var inne på Finn, og jeg tror bare jeg satt der og hang, og det er ikke så lurt, for det kan bli dyrt. Men det som dukket opp, det var... For mange år siden så var en som heter Amy Butler, hun var superpopulær. Det er mulig hun er det enda, men at jeg liksom har dettet litt ut av det miljøet. Men Amy Butler stoff var også veldig populært. Og så var det en som solgte 3,5 meter med Amy Butler stoff for 300 kroner. Altså, hallo. Det er dette. Kult. Amy Butler, jeg har en Amy Butler bok også. I den boka så er det både kjoler og vesker og alt mulig rart. Sånn at hun lagde opp til flere stoffserier som var beregnet til begge deler. Og interiør, hun hadde en del sånn puter og puffer som hun trakk. Og, ja, hun var ganske så stor, og muligens som sagt, jeg har ikke googlet henne nå, mulig at hun er det enda. Så jeg tenker at dette kan bli en fin kjole. Og jeg skjønner ikke hvorfor jeg alltid tenker kjole, fordi at jeg bruker jo veldig lite kjole. Men det er ofte det jeg syr da. Hvis jeg syr, så syr jeg kjole liksom. Men jeg kunne bare ikke la det gå forbi meg. Altså det kan bli fine vesker også for den saks skyld, men i utgangspunktet så tenkte jeg litt sånn stormønstre. Altså ganske stormønstre til kjole, men... Ikke sånn pangfarger som jeg da ofte ender opp med i sånne sommerstoffer. Så vi får se. Har ikke en sånn helt fullstendig klar plan. Men jeg sydde meg jo en Hinterland dress i fjor. Og en kjole til som jeg nå ikke husker hva heter, men som jeg faktisk brukte mer. Ja, det husker jeg ikke. Det tror jeg ikke jeg orker å lete etter akkurat nå heller. Men at dette kan bli noe i den stilen, det tror jeg. For nå er lysten på å sy sommertøy ganske stor. Så jeg håper det holder seg. Så dette skal i vask. Jeg vasker ikke stoffer, det er mange som spør om. Jeg vasker ikke stoffer når jeg skal sy patchwork. Jeg gjorde det før i tiden, fordi det var så mye giftstoffer i det. Og det farget veldig mye mer enn det gjør nå. Så lenge jeg kjøper kvalitetsstoffer til patchwork, så vasker jeg de ikke. Og billigstoffer kjøper jeg faktisk ikke, for jeg synes ikke det er verdt jobben. Jeg husker jeg dro med en sånn pakke med stoff fra Vichy eller noe sånt. Det var så tynt og så skrekkelig at jeg skal ikke si at jeg kastet det, men ja. Men jeg vasker da ikke det. Men jeg vasker klesstoffer, fordi all bomull krymper litt grann. Og jeg vil ikke, siden jeg ikke er liksom noe dreven i klesøm, så sliter jeg. Jeg bruker ganske lang tid. Jeg bruker veldig lang tid på å sy klær. Og da vil ikke jeg liksom sy dem, og så bruke dem, og så vaske dem, og så er de for små. Meg må de være ferdig krympa før jeg syr av det. Rett og slett. Så det. Det var dagens innhold, dere. Litt forskjellig. Nå har jeg så lyst til å gå og sette meg ute. Det ser altså helt fantastisk ut ute.
Jeg har tatt ned, jeg har sånn screens på utsida. Så det ser kanskje ikke ut som det er sånn full sol her, men når jeg tar opp den igjen, så kommer det til å bli helt sånn, wow, masse lys, masse deilig, og jeg ser ut på terrassen, så der hvor den ene stolen min står, så er det fullt av sol. Så jeg tror jeg må ut dit mens dette lastes opp, og så får jeg redigere litt på eftermiddagen. Da ønsker jeg dere en riktig fin marsmåned videre. Hvis de 5 vinnerne på Vertices Unite tar kontakt med meg, så trenger jeg altså adresse til 2 av de, og et ønske om et mønster til 3 av de. Kos dere i vårværet. Håper alle har vårvær. I hvert fall så er det vår på kalenderen. Så ses vi om ikke så alt for lenge. Ha det!